President, ja. Jeg vil gjerne rette spørsmål til finansministeren. I spørretimen 30. mars innrømmet ikke statsråden fradrag for den del av lønn til utenlandske sesongarbeidere som ble utbetalt kontant. Dette er urimelig og skaper mange praktiske problemer. For å være fradragsberettiget må kontantdelen innberettes og oppgis til myndighetene. Høysesongen nærmer seg, og kontanter er et lovlig betalingsmiddel i Norge. Har statsråden kommet til den konklusjon at kontantdelen skal kunne utgiftsføres så lenge den er under lovens krav om 10 000 kroner? Finansminister Sigbjørn Johnsen. Ærede president, som redegjort for i det svaret jeg ga 30. mars i år, så har den vedtatte ordningen som formål å redusere bruken av kontante betalingsmidler. Og grunnen til det er at vi mener det er viktig for å redusere flere typer økonomisk kriminalitet, og ikke bare skatte- og avgiftsunndragelser. Ordningen har også et videre formål enn å gi ligningsmyndighetene kontroll med enkelte fradragsposter, også for eksempel lønnsytelser. Ordningen har sin bakgrunn i et forslag fra Skatteunndragelsesutvalget, NOU 2009 nr. 4, Tiltak mot skatteunndragelser. Et flertall i utvalget vil ha et mer omfattende forbud mot bruk av kontanter. Et mindretall mente at den ordningen som nå er vedtatt med fradragsnekt var et tilstrekkelig tiltak for å begrense kontantbruken hos næringsdrivende. Ved den løsningen som nå er valgt, er kontanter fortsatt lovlig betalingsmiddel i Norge. I dette ligger det at betaleren fortsatt kan velge å foreta større oppgjør i kontanter, men med den konsekvensen at fradragsretten går tapt. Dette ble gjort rede for nærmere i det lovforslaget som Stortinget sluttet seg til. Det er i utgangspunktet både i skatteloven og i merverdiavgiftsloven at det bare skal gis inntektsfradrag eller fradrag for inngående avgift når betalingen skjer via bank med videre. Unntaket for betalinger mindre enn 10 000 kroner gjelder bare når betalingen samlet ligger under beløpsgrensen. Og som er å anse som betaling ved anvendelsen av beløpsgrensen er også presisert i loven. For lønnsytelser innebærer bestemmelsen at alle utbetalinger for samme år til en person anses som en samlet betaling ved anvendelsen av beløpsgrensen. Dette er loven slik Stortinget har vedtatt, og det er dette Skatteetaten nå forholder seg til ved oppfølging av ordningen. En løsning i tråd med det som spørreren spør etter, må eventuelt skje ved endringer av de relevante bestemmelser i skatteloven og merverdiavgiftsloven. Som redegjort for i mitt svar den 30. mars i år, så ser jeg at ordningen kan innebære enkelte utfordringer fordi fastlagte betalingsrutiner må legges om. Etter hvert som slike tilpasninger er gjennomført, tror jeg ordningen vil fungere greit for de fleste, og for arbeidsgivere i landbruket. Jeg vil imidlertid be Skattedirektoratet om framover å ha fokus på om ordningen innebærer praktiske hindringer på lønnsområdet som ikke kan kompenseres med forholdsvis enkle tiltak. President. Gundersen til oppfølging. Ja, jeg takker for det svaret. Det er godt at finansministeren vil be om at det følges opp. For fradragsnekt, det er greit nok utover de 10 000 kronene som Stortinget har bestemt, men dette her er jo den kontantdelen som går til utlendinger som blant annet må vente kanskje en måned på ID-kort. Man må vente på å få det praktiske gjennomført, og dermed så er det for svært mange av dem helt nødvendig å få en liten kontantandel rett og slett for å overleve. Og det her dreier seg ikke da bare om, at det er om hvor mange det er, eller hvor stort problemet er. Altså det er et prinsipp. Vi har fortsatt kontanter i Norge. Og hvis finansministeren vil avvikle kontanter helt, så bør han heller ta den diskusjonen enn å nekte at man også får ført reelle utgifter. For det jeg får melding om i dag er at nå utvikles ordninger hvor man låner penger, og så betaler man tilbake lån, og så tar man hele beløpet som overføring via bank, og det må være uheldig. Ærede president, jeg har ingen planer om å avvikle kontanter som lovlig betalingsmidler. Snarere har jeg i en helt annen sak litt lenger nord i landet sagt at kontanter er lovlig betalingsmidler. Det betyr at folk både kan få sette penger inn i banken og ta penger ut i form av kontanter. Så ser jeg at det kan dukke opp praktiske problemer som representanten Gundersen her er inne på. Nå er jo loven vedtatt, og det betyr at for sesongen vi går inn i år, så må nok den loven vi nå har vedtatt gjelde. Men
Jeg vil holde muligheten oppe for å kunne foreta justeringer dersom det skulle vise seg at det er uoverstigelige eller veldig vanskelige praktiske problemer, men jeg legger til grunn at denne ordningen etter en viss innkjøring kommer til å fungere veldig bra, men jeg tar da et lite forbehold hvis det skulle vise at det er helt spesielle problemer som vi ikke har tenkt på. Ønsker til oppfølging? Ja, uoverstigelige problemer vil det neppe skape. Altså, i sånne spørsmål så finner man alltid løsninger, men spørsmålet er jo om de løsningene er heldige. Og jeg noterer meg at Bondelaget påpeker jo at snarere vil komme til å skape større problemer med svart arbeid enn mindre. Saken litt lenger nord, den illustrerte jo at kontanter er faktisk nyttig for særlig ideelle organisasjoner. Så jeg skjønner at statsråden ikke vil ta den kampen der. Og vi har jo et mye strammere regelverk enn for eksempel EU, med 10 000 kroner i forhold til 10 000 euro. Så jeg vil egentlig bare appellere til den sunne fornuft. Jeg tar med meg at statsråden i hvert fall vil se på dette her foran neste års sesong, og da tenker jeg vi får en endring av regelverket sånn at kontantdelen kan utgiftsføres. Statsråd. Bare 2 stutte merknader til slutt. For det første så er jo dette en sak som har pågått en stund. Altså, det har vært en utredning, slik at en har hatt rimelig bra tid til å tilpasse seg. Og det er vel også slik at mange av de som nå kommer fra utlandet og jobber for eksempel i landbruksnæringen, er folk som har et mer langvarig ansettelsesforhold, for å bruke det uttrykket. Så jeg tror det har vært mulig å tilpasse seg på forhånd, men jeg skal følge med og anvende sunn fornuft dersom det viser seg at det blir praktiske problemer som en må løse i denne saken, president.